En gang for lenge siden ble disse brevene pent arkivert i sånne fantastiske pakker som dette. Og siden har ingen åpnet dem. En dag tidlig på 1800-tallet satte Jakob Gillesen Svartfjell seg ned et sted nordpå og skrev dette brevet her til sin velekte venn, kjøpmann i Bergen, Johan Mowinckel. Med alle sine brev og protokoller er arkivet etter firmaet Johan Ludvig Mowinckel og sønn det største bevarte forretningsarkivet fra 1800-tallets Bergen. Og det er et arkiv jeg er veldig nysgjerrig på. Dette brevet her, og alle disse andre som ligger her, er knyttet til Nordlandshandelen på Bryggen, som var utgangspunktet både for Mowinckel-familien i Bergen og for akkurat dette firmaets virksomhet fra tidlig på 1800-tallet. Det er en type brev som har vært kalt hjemseddel eller bergensbrev, og det er en blanding mellom en pakkseddel og en bestillingsliste, der den enkelte fisker skrev ned hva som ble sendt til Bergen og hva man ønsket i retur. Jakob Gillesen hadde ikke så veldig mye å sende til Bergen denne gangen. Han hadde bare én tønne blank tran, som det står her. Tilbake ville han ha både korn og rug i eiketønner. Han ville ha mel, hamp og bladtobakk. Og til slutt skriver han at han ville ha brennevin i en kagge han sendte med. Andre ganger var det lange bestillinger fra de som hadde mye fisk å sende og råd til å bestille mange returvarer. Brev som dette er en arv etter hanseatene, og det må ha blitt sendt hundretusenvis av slike brev med jektene til Bergen gjennom århundrene. Dette brevet derimot, det er en helt annen type brev. Det er et mer privat brev mellom to brødre. Det reiste ikke nordfra til Bergen, men ut i verden. Og alle disse poststemplene på brevet forteller om reisen gjennom Europa sommeren 1858. Det var tirsdag den 15. juni at den hengivne broder, som han signerer med, Albert Mowinckel i Kristiania, skrev dette brevet til sin bror August i Bergen. August hadde et par år tidligere gått inn i faren sitt firma i Bergen, men nå var han i Genova i Italia. Aller først ble brevet poststemplet i Kristiania samme dag som det ble skrevet. 9 dager og 9 nye poststempler senere var brevet fremme hos August. Hvorfor er jeg nysgjerrig på dette arkivet? Blant annet er det på grunn av de tusenvis eller kanskje hundretusenvis av forretningsbrev fra 1800 frem til slutten av 1890-tallet. Det er nesten 100 år med brev, gjennom et århundre der Bergen gjennomgikk en rivende utvikling. Alle som en gang visste noe om disse brevene er for lengst borte. Og store deler av dette arkivet, det ser fortsatt sånn ut. En gang for lenge siden ble disse brevene pent arkivert i sånne fantastiske pakker som dette. Ofte 1 år per pakke. Og siden har ingen åpnet dem. Og det er i alle fall noe som pirrer min nysgjerrighet.